tilbake til en ny video her på kanalen min. Nå blir det en vlogg. Det er 4. desember i dag, og vi skal en tur ut. Det er søndag, men det er søndagsåpent, så vi skal en tur til Hamar sammen med meg, Thomas og mamma. Nå er jo desember i gang, og da er det jo på tide med vloggmess. Jeg kan bare si det med en gang, jeg kommer ikke til å vlogge hver dag i desember, fordi jeg gjør ikke noe spennende hver dag. Så det blir litt sånn, det blir bare vlogger fra da jeg faktisk gjør noe. Da kan dere egentlig bare få være med på dagen vår i dag. Vi har åpnet en ny butikk i Hamar som heter Dollar Store. Vi skal innom der og kikke litt og juleshoppe litt. Nå har jeg forresten sminket meg. Bare skifte, og så skal vi reise. Nå blir det godis til Fluffy. Da er vi bare på CC en liten tur. Nå skal vi snart på Maxi. Nå har vi kommet hjem, eller vi kom hjem for en stund siden. Jeg filmet ikke med en gang vi kom hjem, for jeg hadde litt vondt i hodet, så jeg måtte bare slappe av litt. Vi var ute en liten tur i dag, som dere så, og jeg prøvde å filme så mye som mulig jeg kunne, men det var altså så mye folk ute i dag. Det var litt vanskelig å filme overalt, men jeg fikk filmet litt. Jeg kan jo vise litt av det jeg kjøpte. Dollar Store kjøpte jeg en ting, da kjøpte jeg en sånn boks som jeg filmet. En sånn stor boks til å ha noe i. Oi, der kom Fluffy. Spøker ikke her. Kjøpte en sånn stor boks som man kan helle fra til å ha cornflakes i eller noe sånt. Vi skal ha rottemat i den. Den koster forresten 30 kroner. På TGR kjøpte jeg den koppen her. All I want for Christmas is coffee. Den synes jeg var veldig fin, så den skal jeg drikke mye kakao av. Den kostet 50 kroner. I dag tidlig når jeg skulle sminke meg, så holdt det på å skje et uhell med maskaren min. Den her, som er en av mine favoritter. Det er en veldig billig maskara. Den er fra Lash Spa, fra Makeup Mecca. Men når jeg skulle sette den ned igjen, så følte jeg ikke helt med, så den ble litt sånn. Så jeg holdt det på å knekke kosten. Jeg tror ikke jeg ødela den, men jeg tror jeg klarte å bøye den litt, så
Men jeg tror den funker fortsatt. Men jeg var litt redd for at jeg ødela den, så jeg kjøpte meg en ekstra mascara, bare for å ha i backup. I tilfelle jeg klarte å ødelegge den, når jeg ikke tror jeg gjorde det. Ja, jeg kjøpte meg i hvert fall en mascara fra Morphe. Og så kjøpte jeg en CC cream fra It Cosmetics i fargen Fair, og det er da en sånn mini. Jeg liker å bruke CC creams når jeg ikke skal ha på så veldig mye sminke da. Og så var vi en tur på Outland, og da fant jeg ut at de hadde noen Disney-figurer der. Sånn julepynt. Så da fant jeg denne, Minnie Mouse. Som er da sånn Disney-julepynt. Og den kostet 99 kroner. Og den synes jeg er så søt. Jeg tenkte nemlig at jeg skulle begynne å samle på sånne her. Sånne Disney-figurer som man kan ha hengende på juletreet. Tenkte jeg skulle begynne å samle på de. Så jeg kjøpte en på Outland. Og her om dagen, 1. desember faktisk, så var jeg en tur på Plantasjen. Der også har de sånne Disney-figurer. Så da kjøpte jeg 3 stykk, for det var 3 for 2. Da kjøpte jeg en med Stitch. Den var veldig, veldig søt. Den husker jeg ikke hvor mye kostet akkurat nå, for den står ikke noe på. Og så kjøpte jeg en med Pluto. Sånn ser sånn ut. Og så kjøpte jeg Marie fra Aristokattene. Den synes jeg er veldig, veldig søt. Disse her skal jeg da henge på juletreet vårt. Jeg kommer jo til å vise hvordan det blir med Disney-figurer på juletreet. Så det er da de Disney-figurerne her jeg kjøpte. Så er det da Plantasjen og Outland, vet jeg, har sånne Disney-figurer. De koster litt ekstra, men det er litt sånn god kvalitet og... Ja, du kan ha de i mange år, og så kan du jo som sagt samle på de. Jeg skal i hvert fall begynne å samle på de, tenkte jeg. At jeg liksom kjøper disse 4 i år, og så kjøper jeg kanskje noen neste år. Eller jeg kan ønske meg til jul. For som sagt, de er litt dyrere. Men de er så fine, og det er noe man kan samle på. Så kjøpte vi litt julegaver. Kjøpte jeg noen godis til Fluffy på dyrbutikken, så jeg kjøpte egentlig ikke så veldig mye mer enn det. Vi var en tur innom Holdbart og handlet litt der, men jeg glemte å filme. Nå resten av kvelden så skal vi egentlig bare sitte seg på TV. Jeg tenkte kanskje jeg skulle bake etterpå, så det kan jeg ta dere med på. Thomas driver å lage middag nå. Vi skal ha medisterkaker. Vil du si hei? Det er lenge siden dere har sett Fluffy. Fluffy var forresten og klippte seg for en uke siden. Nei, uke siden? Jo, det er en uke siden du klippte, tror jeg. Nei, hun var og klippte seg nå på tirsdag, var hun. Uke siden, sier jeg, vet du. Nå på tirsdag var det å klippe deg, så hun har klippet seg til jul. Nå sitter vi forresten på sminkerommet, eller gjesterommet, eller jeg kaller det for sminkerom, for det er det det blir mest brukt til. Og filmer, for det er her det er best lys. Jeg har forresten flyttet på sminkebordet, sånn at det ikke står sånn som det sto før. Før så sto det på en måte den veien, nå står det den veien, så jeg har liksom veggen foran meg der, døra der, og så en vegg der. Og vegg bak der da. Jeg hadde det på en måte stående mot der før, men nå har jeg det stående her i stedet. For det ble litt sånn dårlig plass. Jeg er forresten veldig, veldig spent å feire første jula vår i ny og egen leilighet som vi eier. Vi har forresten fått 2 nye familiemedlemmer. Vi har fått 2 rotter som heter Zelda og Selena. De er da mor og datter. Så jeg kan vise de etterpå, så Fluffy har fått seg 2 søsken. Og det går veldig fint å ha de sammen. Så jeg kan vise de etterpå, så vi har et rottebur stående i stua. Jeg kan jo kjapt forklare grunnen til at det ikke har blitt så mye videoer. Det er jo rett og slett fordi jeg har ikke hatt noe inspirasjon. Jeg har ikke hatt noe inspirasjon til å lage noe særlig YouTube-videoer. Det er litt kjedelig, men sånn er det noen ganger. Og i tillegg så har jeg fått meg en ny PC, som jeg virkelig trengte. PC-en min har jeg hatt siden jeg begynte på videregående. Det var vel i 2015. Så den er snart 8 år gammel. Jeg har fått meg en ny PC. Den gamle PC-en funker enda. Da er det et nytt redigeringsprogram som jeg må lære meg. Og det har jeg ikke klart å lære meg helt enda. Så jeg kommer nok til å redigere den vloggen her på den gamle PC-en min, sånn at jeg får den ut. Jeg er veldig dårlig på å lære meg sånne nye tekniske programmer. Men jeg satser på at jeg får det til snart. Men frem til da så kommer jeg nok til å redigere på den gamle PC-en min. Den PC-en jeg forresten har nå er en... Jeg må bare se. Chrome. Det heter en Chromebook. Samsung Chromebook. Så veldig fornøyd med den så langt. Har ikke brukt den til noen redigering, som sagt, men jeg har brukt den bare til å se på serie og sånt mens jeg sminker meg. Og legge over litt bilder og sånt, men den funker bra. Veldig rart å ha en PC som er litt rask igjen.
For den PC-en jeg har hatt før, den jo 8 år gammel. Så den begynner å bli veldig tregg. Men jeg tenkte at når jeg først har dere her, så kan jeg jo vise hvordan sminkebordet mitt ser ut. Det er kanskje litt dumt å vise akkurat nå, for det litt rotete. Men da kan dere få se setupet mitt. Sånn her ser da setupet mitt ut akkurat nå. Jeg har 2 bilder her, som Thomas har hengt opp. Der kamerastativet og ringelyset står, hadde jeg da pulten før. Jeg hadde pulten stående ut sånn. Så jeg fikk det som bakgrunn, men det ble litt trangt. Så da flytta jeg den. Så da har jeg her, ja. Sorry rotet, men jeg har ikke gitt å rydda. Så har jeg kommoden min her, og sånt. Og så ringlys. Jeg fikk nytt ringlys av mamma i bursdaggave, så det er fra Claes Olsson. Den står jo da bare på bordet. Det ringlyset der tror jeg rett og slett at jeg skal kvitte meg med, for det er fra Skatusj. Det har jeg hatt så mye trøbbel med. Og når jeg først bestilte det også, så manglet det en del til å sette på, eller til å skru fast det lyset eller noe sånt. Så jeg sendte jo mail til de. Jeg manglet da en del fra det lyset. Så jeg sendte jo mail til de og sa ifra, og da sendte de meg et helt nytt ringlys. Jeg har kvittet meg med det andre nå da, så nå har jeg kun det som står der. Men jeg tror jeg skal kvitte meg med det også. For jeg har hatt så mye trøbbel med det. Og det er ikke plass til det bak skrivebordet mitt eller noe sånt. Jeg kan egentlig ta dere med ut og vise dere rottene. Nå er jeg da på kjøkkenet, og vi har jo da rotteburet her. Mellom spisebordet og sofaen, så har vi et stort rottebur. Hei! Hva var det? Skal vi se? Hei! Ligger du og sover? Hei! Her er Zelda, tror jeg. Ja, Zelda. Hei, Zelda! Hei! Det er Zelda. Det er da mammaen til Selena. Du, hei! Det er da Selena. Hei, vær så god. Litt puffa is. Ja, vil ikke snakke. Selena er da datteren til Zelda. Og hvis dere ser, så er de veldig like. Så måten vi ser forskjell på de på, er at Selena er mørkere på nesa enn Zelda. Og så har hun bittelitt kortere hale. Så jeg laget hus til de av en Pepsi Max bokser. Hei, Fluffy. Hei. Det er da Selena og Zelda. Det er da 2 veldig snille jenterotter. De er Dumbo-rotter, hvis det sier deg noe. Dumbo-rotter betyr jo da basically at de har veldig runde og store ører. Sånn Dumbo-ører, basically. Det er da siamesere, eller Dumbo-rotter som da er siamesere. Som betyr at de er hvite, men de er svart på nesa og svarte bak ved halen. Altså, dere kommer til å se de en annen gang sikkert, men tenkte dere skulle få si hei til de nå. Og hvis det er noen som ikke liker rotter, så vær så snill og ikke kommentere noe på det. Dette er mine kjæledyr. Og jeg vil ikke ha noen kommentarer på at æsj, rotter er ekle og maten snart ferdig. Og så skal vi spise, så tenkte jeg å prøve å bake litt. Nå har det blitt litt senere, og jeg har begynt å bake. Det første brettet er faktisk i ovnen allerede. Og da tenkte jeg egentlig at dere kunne få være med på det.
Nå har rottene kommet ut, så da kan jeg vise litt nærmere rottene. Hei, hei! Som dere ser, så er hun her svart på snuten. Eller på snuta. Og så bak ved halen, så er hun da... Hun er da svart på snuta. Veldig nysgjerrig. Og da mørk bak. Det kalles siameser. Svart foran og svart bak, eller mørk. Og da hvit ellers. Dette er da Selena. Og Selena har da litt kortere hale. Hei! Ja. Her nede. De har forresten et sånt hull der borte, så de kan gå gjennom. Så de kan gå mellom to etasjer. Her har vi Selda. Hun er også mørk foran og mørk bak. Men hun er da litt sånn lysere på nesa. Veldig fine og snille jenter. Så de har da flyttet inn til oss. Og ja, som dere ser så er jo ørene ganske runde. Og det kalles jo da dumbo. Det er jo da at de er dumborotter, at de har ganske store og runde ører. At de er så søtt. Det var interessant. Og nå vasker hun bare fingrene mine hvis dere lurer. Ikke spit på kamera, er du snill. Nå er klokka blitt så mye som 23.19, og jeg skal hoppe i dusjen og komme meg i seng. Ja, vi har planta inn på hva her. Nå, men vi skal flytte den ut igjen etter jul. Jeg kommer ikke til å vlogge hver dag, som sagt. Jeg kommer bare til å vlogge når det skjer noe. Jeg kan heller filme litt sånn, når vi gjør juleforberedelser. Men jeg håper dere likte denne vloggen her uansett. Gjerne gi den en tommel opp, og så snakkes vi i neste video. Ha det!